Hej! Hello! Hallå! Hello. Välkommen tillbaka! Nu ska vi... Vad är vi skulle på? Nu har vi kommit ut av källaren. Det är ju himmel bara det. Vi skulle på strömmen igen. Kan vi... Kanske här? Kan vi dra igen? Nej. Kan vi kan vi hejs? Han slår så hardt. Det är inte sån hejs vi vill. Jag tror inte det. Han tog hejsen ganska bra. Skjer det igen hvis jag trycker upp till? Nej. Det var lättest så han bara föll då. Han bara, det var säkert högt då. Japp, det var högt. Mm. Det gott. Vi ska säkert inte tillbaka dit. Nej. Har du musiken? Prövar exiten. Ja. Låt oss prova exit. Jag vill gå och se här den. Kanske om du tror. Ja, här igen. Vi var här förra gången. Blinkande keyboard. Main doors. Oh, okej. Okay. Dude. Oh. Var kom han fra? Det lurte jeg på også. My son. Dude. Men så hvorfor gjorde du det da? Oh, hei du. Han var kjekk. Åh. Vel, jeg synker. Åh, kan dere redde meg, please? Åh, what the fuck var det? Ser du det? Excuse me? Är det övernaturlig piss in här då? Japp. Åh, fitt rackare. Så det var meningen där. Han bara skulle stabba med spröta sig. Jag vill inte veta vad som sker. Kan jag innrömma att jag inte gillar att spela här? Åh, herregud, jag vet att tornen kommer snart. Vi må være prepared. Telefonen min rundt ingen. Så får jeg telefonen. Det var sikkert ikke noe, liksom. Det var ingenting. Det er kamera, da. Heldigvis. Kamera har vi. Det vil jeg ikke ha, altså. Rest in peace. Rest in push. Rest in push. Benny. Cake is a lie. He did not kill his enemies. That's the only one who conquered his race. Okay. Det där. Jag kommer aldrig bli vant till det lyset. Hide. Okej, hide. Jag har den lyd, hide. Det var jag som lagde den lyd, så vi tänker hide. What's up, bra? Du kommer inte in hit med den lille kid. Och så lockar du upp dörra. Jag lockte inte upp den dörra. Lockte du upp dörra? Nej. Holy shit. Ha det. Ha det, ja. Det hjälper jävligt mycket. Det lille trynet under sängen. Ja, jag ser på det. Kom her, kønn. Ikke kom inn her, jeg beslutter å ha Jesus kors på veggen. Men du vil fortsatt ha på Norwell? Nei, det var det jeg skulle gjøre. Ja, men utenom, vil du ha på Norwell? Helst, men... Ja. Da gjør du det. Jeg, nei, start på Norwell. Ja, ja. Kjør på. Ja. Stakkars. Skal, det skal først være jævlig, så... Ja, jeg tenkte litt selv. Det er ikke noe som er skummelt, det skal være vanskelig i tillegg. Jeg kom inn her og bank dritten ut av meg, så vi blir ferdig med det da. Da er du lei, altså. Ignor! Jeg tror det må ut. Bare en kødd, men jeg tror det må ut. Tenk om jeg ikke vil, da. Nei, det er en annen sak. Hei. Ok, unnskyld, da. Måtte du vise stygge trynet ut der, liksom? Se på hvordan han reagerte, da. Unnskyld, da. Bare lukk inn den døren, gjerne. Jeg kan ikke. Hvorfor blir du der inne? Jeg kan ikke. Nei. Jeg skulle gjerne gjort det, for dette ble trygt og godt. Ok, ha det bra. Hva er det du driver med? Hei. Hvem er sånn dr... Oh. Jesus fucking Christ, hvorfor gjør du det her i ditt drittspill? Det her er... Oh my god. Det der er så unødvendig. Ja, gjør mer sånn. Ah, oh, fytte. Ja, selvfølgelig. Sett den. Gjør den virkelig der? Han der er jo retard. Vi prøver. Kanskje de hjelper. Dunk. Men hvorfor kan ikke jeg bare godta livet mitt som å være en av dem? Kan ikke du gå og bare titte inn i vinden sånn her? Den. Og han, hey boy! Og daven! Hey boy! Ups. Ok. Det var plastic shirts in the wrong way. Hei hei! Titt hei! Titt hei! Borte! Sup bro? Vet du, jeg ville lagt meg inn sammen med han, ass. Fuck you.
Jeg tror faktisk du kan se tingene deres, hendelsene deres. Se på lyset. Se på lyset. Secret penis! Hadde den det? Ok, begge to. Det var veldig rar penis. Det var en veldig rar penis. Hva? Du tar på den, da. Jeg kommer til han broen her, jeg. Jeg går ikke ned til han broen her. Og da, så han kom ut, da. Han bare, åh, mye venner. Hei. Jeg tror det var feil med hans. Det tror jeg, ja. Han går bare og slår huet inn i veggen, han. Han er dutten her, jeg vil party med han, det. Åh, han kommer så. Han var ikke der, da. Han vil party with my bro. Åh, den lyden, ass. Åh, fitt. Det gjør så vondt inni kroppen min. Skjer her inne. Jævlig at jeg går inn, vet du. Nå sier man at du må ut der. Vi får gå og se på den penisfolka igjen, da. Hva hvis jeg lukker opp for dere? Kan vi være penisbrødre sammen? Da blir det en threesome. Åh, da! Åh, ok, jeg skjønner hvorfor penisen hans var rar. Åh, den var rar, altså. Ja. Jeg må jo tydelig som jeg er. Hvordan står den der, da? Ja. Jeg tror kanskje at vi må inn i det. Åh, da, fy faen, er hånda. Jesus fucking Christ. Ok, du er ikke farlig. Dude, what the fuck? Var det han? Dytta du meg nå nettopp? Nei, jeg tror ikke. Vil du ha bråk? Jo da! Vil du ha bråk? Jeg tror ikke du vil ha bråk med deg. Ta kamera inne i hodet ditt liksom, kom igjen da. Dude. Well, you want some, bruh? Hæ? Ja, fuck deg da! Jeg blir sinnet over det. Kunne du krangle med en psykopat eller sånt? Ja, men du dytter meg. Hva har jeg på den jævlen? Fuck, dusj! Hæ? Du er ikke så tøff nå. Jeg lurer på sånn det ser ut. Hæ? Når du hopper på den andre. Jeg lurer på sånn sikkert det er retarded. Han broen her, ja. Du kan ha det så bra. Jeg tror det er en Frankenstein-ting gone wrong. Ok. Fair enough. Ok. Du? Her, vet du. Hei! Du var jo kjekk. Ja, still litt mer på meg. Han blinker ikke, han. Hæ? You want some? Hæ? Kom igjen, pippere. Har du lagt? Jeg sa ikke noe hals. Nei, han hadde ikke noe munn. Du hadde faen meg. Slipp! Men jeg tror du må inn. Er det ikke det her inne? Jeg tror jeg husker jeg måtte inn. Jeg måtte inn igjen. Å, fy faen, hør lyd nå. Å, fucking hell. Ja, og inn her er sikkert. Han som snakker med, vet du. Hei, mi, bje, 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 bje. Nope. Jeg tror jeg setter en nytt batteri, ja. Kan du lukke på den der borte, egentlig? Jeg prøvde, den var lost. Du, dude, seriøst, kan ikke du bare... Fart, vent, Father Martins selv. Ok, her. Her. The priest brought me to some sign, things are going to be a business, so whatever, bad shit, crazy. Ok. Ok. Kan du bare lukke på alle drønene, bare dra inn alle drønene. Ok, ok, hei. Closed? Nope. Det var det lost. Right. Den der er sånn. Prøv sånn som andre gjør jeg også. Hæ? Nei, fikk det. Ok, her nå. Jeg visste hvordan den kunne gå gjennom en annen hule. Så er Bailey her. Bye-bye. Her har den vært da. Begynte med å gå crazy under da. Ok. Kom her, ok. Hvorfor tok du vekk det? Åh, dratt det faen i vold! Sitter der. Ok, nye. You weren't invited to this? Nei, det er faktisk helt sagt. Det er bare kidnappet, ja. Jeg tror du snart ender på... Ja, jeg er på andre siden her. Jeg kan gå bort til penismennene. Yes, det kan du. Har du virkelig lyst til det? Ja. Jeg vil. Kan jeg please? Ja, det går mot dina. Ja.
sakte men sikkert. Mm-hmm. Skal vi vise deg sakte? Oi, oi, oi. Punish! Det var borte. Where are you guys? God always provides a way to follow the plan. Okay. Åh, oh, shit, her klarte du det. Åh! Oh. Bare gass meg, du. What? Ok. Ok. Hallo. Det var ikke skummelt å spille her. Nei. Ikke helt tatt. What the fuck, ass. Yeah. Nope. Hva har jeg på den? Det er jo ikke mørkt. Ey. Åh. Oh. Jeg elsker den veggen. Det er den beste veggen. Den fine veggen. Skal du dra den sånn som du hadde? Saving. Vil du save nå? Det er ikke bra. Men da tror jeg kanskje vi kan ta neste episode. Det tror jeg også. Oh, så kan vi kanskje prøve å se hvordan det her er. Og elsker den veggen. Ja. Kan du jo faktisk... Åh, veggen er best. Åh. Mm. Oh yeah, don't stop. Okay, ha det bra. Ha det bra.